Andreas, han har ikke spilt så veldig mye imposter, men jeg tror fortsatt at han ikke hadde gjort det der. Tror han hadde... Ja, ok. Det er Andreas. Jeg tror det er Andreas. Så jeg håper jeg får med meg Alex på den starten her. Kan jeg skyte meg til også til LOL? Easy, jeg håper noen ser ned for å slakte oss. Nese da. Okay. Oi, oi. Ta imot. Plante. Ta faen. Herlig runa, det der. Firebox. Ja, det tror jeg. Hvordan? UG. Bra. Nei, han er høyre. Ja, det var det jeg sa bare. UG.